Nå det alvors tid igjen. Ståle Tungesvik, hvor du henne? Der du. Ståle jobber I Statoil, men det ikke det som interessant nå. Han nemlig prosjektleder for et projekt I Konkraft. Alle jo kjenner jo det. Men kan du bare fortelle litt om det prosjektet? Det som går på endring, som ble satt I gang I januar I år, og som I sluttfasen nå. Konkraft jo et partsamarbeid. Alle de store organisasjonene, Norsk olje og gass, Norsk industri, Norsk rederiforbund, pluss LO-familien med fellesforbundet og industrienergi. Vi har også olje- og energidepartementet som observatør, og de bidrar med midler. Oppdraget vårt var, hva gjør denne næringen fremover? Og det var kanskje to hovedelement. En var, hvordan sikrer vi oss at all den gode endringen vi ser, at den faktisk står seg når priserne begynner å gå opp igjen. Og den andre var det som Jannicke og Kongsberg har snakket om her. Hvordan greier eller makter denne industrien å ta inn over seg alle de nye mulighetene som kommer? Og hva har du kommet frem til? Ja, nå vi I sluttfasen. Og utvalget skal nå få faktisk, ja, vi håper at vi kan la det siste utkastet I faktisk 16. desember. Kanskje vi trenger en runde til. Og da det en rekke anbefalinger som utvalget vil gi til næringen. Jeg tror sånn generelt sett så vil noen av anbefalingene gå på å støtte allerede initiativ som vi ser, som gode. Og så det også å kanskje adressere ting vi ser at vi må gjøre mer av. Du kan ikke røpe noe. Nå vi jo bare en liten gjeng her som samlet. Nei, kan ikke det. Så det vi får vente og se. Det kommer, altså dette blir jo da annonsert mest sannsynlig den 16. januar på Sandefjordskonferansen, og så skal det nå til øverste organet I Konkraft, altså rådet, får denne da 4. januar på nyåret. Og hva skjer da med sånne anbefalinger fra Konkraft? Ender de I bokhylla, eller historisk, hva har skjedd tidligere med sånne prosjekter? Ja, altså, historisk har jeg ikke lyst til å uttale meg om, men det jo en fiasko hvis det ikke skjer noen ting. Så det vi forventer, det at vi greier å være nok så konkrete, hvem som bør ta tak. Og så håper vi også at vi kan være med litt aktivt og faktisk ja, sikre at dette arbeidet blir satt I gang. Enten det gjennom selskaper eller selskapsallianser, eller om det gjennom de mer organisasjonene som etablert. Norsk sokkel I endring. Nå snakker jeg her om forandringer. Vi har vært igjennom flere harde år. Nå skal vi se langt frem, for norsk sokkel skal holde koken I mange år fremover. Hvor viktig disse tiende som vi står oppe I akkurat nå, der bøssordet digitalisering og store mengder data og så videre, vi har nye verktøy og nye muligheter. Hvor viktig det vi gjør akkurat nå for ti år fremover? For konkurransekraften da, selv. Altså det viktigste å skape lønnsomhet og konkurransekraft, samtidig så at sikkerhets- og klimaresultatene blir bedre. Det liksom essensen. Det som næringen har gjort de siste tre årene fantastisk, med tanke på å faktisk greie å skape så mange lønnsomme prosjekter, når vi ser at priserne har falt. Men den endringen tror jeg ble adressert her sist, det bare begynnelsen av en lengre reise som går under dette ordet digitalisering. For å få norsk sokkel til å være konkurransekraftig, så må vi evne og omstille oss til det nye som kommer. Så det som skjer nå, altså jeg vil tro dette en stor modning for industrien. Og vi ser at ulike aktører har ulik tempo og kommet ulik, altså de på ulik stadie I modningen. Vi må være tålmodige og utålmodige samtidig. Og vi håper å se at de som har kommet langt frem faktisk med å bidra til at de andre kan få heng på de til å følge etter. Sikkerhet, det et salgsargument. Det et konkurransefortrinn, at vi har et høyt sikkerhetsnivå og at vi bygger videre på det vi har. Når vi snakker med bransjen, så sikkerhet given. Altså I bransjen så det liksom license to operate.
Men både sikkerhet og klima, hos menigmann ute, altså de som ikke jobber i bransjen, der har vi tapt terreng. Det er vår observasjon. Vi har tapt terreng mot de som annonserer klima, og vi har fått et rykte som om at denne næringen ikke har en lang fremtid. Det må næringen gjøre noe med. Men sikkerhet er et ufravikelig suksesskriterie for å lykkes. Takk skal du ha. Jeg vet at Lise Randeberg fra Tekna var her tidligere i dag. Du her ennå? Hun har gått. Ja vel. Da slapp hun lett under. Det kanskje hun hadde lurt i notatene mine. Ja vel. Kåre Edvardsdal, jeg ser du sitter der nede. Har du lyst til å komme opp? Nei, du har ikke lyst til å komme opp, men kom opp. Ta en drøss. Nei, forstår vi det. Ja, du er konsernhovedtillitsvalgt verneombud. Det er den lange tiden. KHVO. Koordinerende hovedverneombud i Transocean. Og vi har vært gjennom år med noen harde år. Vi står midt oppe i en tid der det er mye som skjer, der sekkebetegnelsen digitalisering preger mye av debatten. Hva tenker du om fremtiden for dere som jobber helt ute i den spissenden? Hvordan vil arbeidshverdagen se ut for dere fremover? Jeg er overbevist om at hvis vi klarer å se tilbake og få med oss gutter på gulvet, de som jobber ute i miljøene, så er det det som er oppskriften for å både være kostnadseffektive og ha høyt fokus på helse, miljø og sikkerhet. Fordi vi kan stå i en sånn forsamling som dette her og mene og synes veldig mye, men hvis du ikke får ut budskapet til de som faktisk skal gjennomføre det, så oppnår vi veldig lite. Dette er sånne diskusjoner som dere har. Altså den digitaliseringsdiskusjonen, big data-diskusjonen, er det noe som blir diskutert? Eller er det noe som bare skjer i sånne forsamlinger som dette? Nei, jeg opplever at det er fokus på det ute blant arbeiderne, men det hersker jo også i tillitsmannsmiljøet en del frykt for arbeidsplasser når det kommer til digitalisering. Personlig så har ikke jeg den store frykten for selve digitaliseringen, for det vil fortsatt kreve folk ute i miljøene. Jeg er selv utdannet mekaniker og vet at du må være hands-on når ting skal utføres. Dere har jo hatt en historie med en tragisk hendelse i Mexico-golfen, alle husker de på Horizon. Og jeg regner med at den fortsatt preger selskapet. Kan du fortelle noe om hvordan dere har brukt den til å lære av den, komme videre, komme styrke ut av det? Hvis jeg husker rett, så vil vel hovedpunktene være å fokusere, få bedre manualer, bedre styringssystemer, effektivisere. Det foregår en stor prosess med sentraliseringsselskapet, og fra min side så vil jeg si at vi har høyt fokus på å jobbe likt, løse arbeidsoperasjonene likt. Det må være noen av nøklene hos oss. Så selvfølgelig har vi utfordringer, men det finnes jo alltid løsninger på de utfordringene som vi står overfor. Så det gjelder egentlig bare å jobbe i lag, så løser vi det underveis. Tilbake igjen til der vi startet i dag, med nytt hovedtema for 2018, sikkerhet er et veivalg. Hvordan er din første reaksjon på det? Ja, min første reaksjon var, jeg var bittelitt skuffet, kan jeg si. Helt ærlig. For jeg skulle gjerne sett at i et funksjonelt, tillitsbasert regelverk som næringen vår er tuftet på, så tenker jeg det at når myndighetene da går inn og sier det at du har en trend som å snus, så er det et veldig viktig signal.
Og jeg skulle gjerne sett at vi da satt oss ned, og så som næring så sier vi det at vi har avdekket en trend, vi har belyst den, nå skal vi iverksette tiltak, så monitorerer vi det, og så konkluderer vi. Så jeg skulle gjerne sett at den nye fokuset kom på toppen av en fortsatt standardisering, robusthet og partssamarbeid. For de tre kjernene er det viktigste vi driver med. Ja, blir det for... Ja, kjempeflott å være direkte I tilbakemeldingen. Er vi for overordnet? Er det for slagordmessig? Nei, men jeg kan kanskje se at ute I miljøene så kan det være... Det stor endringsvilje blant folk ute I miljøene. Men av og til så kan det hende det går litt for fort. Så at de som faktisk på gulvet skal klare å henge med, det tror jeg vi må tegne over oss. Men ok, men nå det nå en gang sånn. Hovedtemaet bestemt, det blir sikkerhet et veiverk, men kanskje begynner å diskutere det en gang til. Har du et råd til disse som sitter her I salen, og hvordan de kan ta det videre for vi får gjøre det skikkelig? Bruk kompetansen dere har på gulvet. Det der de skikkelige fagarbeiderne er. Det utrolig mye vilje til å operere bra, operere sikkert, effektivisere, og så får vi det til. Glimrende. Takk skal du ha. Takk for praten. Nå snakket vi så lenge at det gjorde ikke noe at Lisa Randberg hadde gått, for nå tiden brukt opp.